Vi skal gå videre til den andre delen av Jan Petter Larsens innlegg I dag. Vi skal snakke om nasjonale retningslinjer. Og under Parkinson-dagen, tilsvarende denne I 2007, så la Nasjonal kompetansetjeneste for bevegelsesforstyrrelser fram to dokumenter som har vært svært viktige for alle som lever med Parkinsons sykdom, parkinsonisme I Norge. Handlingsplan for Parkinsons sykdom I Norge var det aller første nasjonale dokumentet som omhandlet situasjonen for vår diagnosegruppe. Og sammen med veiledende retningslinjer for diagnostisering og behandling av Parkinsons sykdom har det vært to helt sentrale dokumenter for helsearbeidere og for de som lever med diagnosene siden 07. På tross av det dokumentet så det, som Jan Petter var inne på, fortsatt slik at vi får for mange tilbakemeldinger fra dere og fra dere hjemme på at det ting som ikke fungerer, eller ting som vi mener burde fungert bedre. Og derfor har vi utfordret kompetansetjenesten og Jan Petter på å si noe om hva de tenker og hvilke refleksjoner de har knyttet til om vi trenger sterkere verktøy enn de verktøyene som vi da fikk I 2007. Så Jan Petter, vær så god igjen. Takk for det igjen. Han utfordrer meg til å egentlig å være veldig konkret. Jeg har litt problemer I dette innlegget å være så konkret som som han ønsker at jeg skal være, men det jeg har tenkt å gjøre, det å si litt om hva som finnes og hva som kunne ha vært når det gjelder denne type retningslinjer. For situasjonen at det litt uoversiktlig, synes jeg, sånn som det nå. Vi har utarbeidet det vi kalte veiledende retningslinjer. Grunnen til at det ble hetende veiledende nasjonale eller retningslinjer var at vi egentlig så kalte vi det nasjonale retningslinjer, men det skulle vi aldri gjort, for da måtte vi inn til helsedirektoratet og få smikk på fingeren, for det var det de som hadde lov å kalle ting. Men på en måte så det som har vært gjort ganske nær oppimot det som de nå ønsker, som kalles faglige kunnskapsbaserte retningslinjer, som noe helt nytt. Det har aldri vært lagt denne type som de foreslår nå, faglig kunnskapsbaserte retningslinjer. For det. Men det blir liksom fra det vi lagte den gangen, som var fagmiljøet sin oppfatning av hvordan ting skal være, til de offisielle helsedirektorat sine retningslinjer, så ser det ut som disse nye nå, faglig kunnskapsbaserte retningslinjer noe midt imellom. Det ikke fullt så offisielt som helsedirektoratets offisielle nasjonale retningslinjer, men forhåpentligvis vil det ha enda litt mer styrke enn de tidligere veiledende retningslinjer som har lagt. Grunnen til at dette betyr noe, det at det går på hvor forpliktende det som står I denne type retningslinjer for ikke for doktor og sykepleier og sånt, men de som styrer pengesekken. De som bestemmer om det skal være Parkinsons sykepleier overalt eller ikke. De som bestemmer hva rehabiliteringstilbud det skal være. Så lenge det ikke den høyeste klassen, så da blir det bør. Da blir det ikke skal, og det betyr en god del. Og det klart, vi ville jo gjerne at det skulle være skal. I hvert fall ville leder det, sant? Mange ville. Så det ikke problemet, men det jeg skal gjøre da, jeg skal igjen si litt om bakgrunnen, og fortelle en del om hva som blitt gjort på dette området I Norge, og litt om veien videre. Og jeg tenkte, jeg innleder med å si noe om at vi hadde snakket sammen, og vi alle kjente til episoder hvor det som hadde skjedd for en enkel pasient ikke var bra. Rett og slett ille av og til. Men allikevel, jeg tenkte jeg skulle dra fram noe av min interesse med Parkinsons sykdom. Det begynte med en undersøkelse jeg dro I gang på slutten av 1980-tallet, og som
medførte til slutt at vi gjorde en undersøkelse på 40 sykehjem rundt omkring i Norge for å se på hvordan kvaliteten på diagnostikk, behandling og tilbud var for sykehjemspasienter i Norge. Og den ble publisert i et veldig fint tidsskrift, det heter British Medical Journal, og dette var altså i 1991 den ble publisert. Men grunnen til at jeg trekker frem dette, det var at jeg fikk da tilsendt informasjon om hva som hadde skjedd med den enkelte pasient, og ikke minst hva den enkelte nevrolog som var ute på disse sykehjemmene foreslo av tiltak. Og jeg ble ganske skuffet den gangen over det jeg synes var gammeldags, ikke up to date, ikke optimal behandling. Så det mitt engasjement og min interesse for Parkinsons sykdom begynte med dette. Og derfor noen år senere så begynte vi da å komme i gang med det vi til begynne med kalte en terapianbefaling, som jeg skal komme tilbake til. Men det var i 1991, og hvis det ikke var blitt noe bedre enn det var den gangen, så har jeg ikke drevet meg så mye meningsfullt i disse årene, synes jeg selv om. Så jeg håper at det har blitt en del bedre, og jeg tror at det har blitt en del bedre. Men det kan fortsatt helt åpenbart bli enda bedre. Og Parkinsonforbundet melder også til oss og til myndigheter hyppig at de ser alt for mange eksempler på at ting ikke har gått riktig for seg for den enkelte pasient. Forhåpentligvis går det bra for veldig mange, men dessverre så hører man disse enkelttilfellene som burde vært håndtert på en annen måte. Dette er tre forskjellige, nei fire mener jeg, tidsskrifter som alle har utspring i den NKB. Det første til øverst til venstre med de psykedeliske fargene, var det første terapianbefalingen vi lagde i Norge for Parkinsons sykdom. Vi var tidlig ute, tror jeg, med en av de første, i hvert fall som jeg kjente til i Europa, men det var gjort noe lignende i USA, og det var vel forbilde for det vi gjorde den gangen. Den siste, i alt 6 ganger har vi gjort revisjon av den terapianbefalingen. Den har fokus på medikamenter aller vesentlig. Og siste revisjon var i fjor høst, som er den femte revisjonen. Så jeg skal si litt om de, og så skal jeg etterpå si litt om disse veiledende retningslinjene og denne behandlingsplanen som har blitt omtalt allerede. Men altså den første utgaven kom i 1998 av denne terapianbefalingen. Og den er utarbeidet for norske forhold av det som nå er referansegruppen, som den gang var interessegruppen for Parkinsons sykdom i Norge. Og den omhandler da behandlingsanbefalinger, som gjelder både ved de motoriske og de ikke-motoriske problemene. De som har lagt disse her, det var denne referanse-interessegruppen. Og i tillegg til undertegnet så var Espen Didrik, som står på galleriet der oppe med å lage den. Og den gang seksjonsoverlege Steinar Vilming på Ullevål, og Tone Beiske på Ahus, og Ole Bjørn Tusnes i Bergen, i tillegg til Jan Åsly og Svein Ivar Bekkelund. Dette er innholdsfortegnelsen av en sånn terapianbefaling. Og den forteller da om hvordan en håndterer vanlige problemer ved Parkinsons sykdom i en del 1, både om diagnostikk og om supplerende undersøkelser og ikke-farmakologiske tiltak, men også om hvordan en starter best den symptomatiske behandlingen og med hvilke medikamenter, og hva en skal gjøre når behandlingseffekten begynner å avta, og også om nevrokirurgisk behandling. Og så er det en del 2 om mer spesielle problemer. Litt om definisjoner som er nyttig å ha, og om behandling av motoriske komplikasjoner, og om en god del ikke-motoriske problemer
som autonome forstyrrelser, fallproblemer, søvnforstyrrelser og neuropsykiatriske problemer. Dette en algoritme som viser sånn som jeg anbefaler at behandlingen skal foregå i Norge. Etter, jeg vet ikke om det noe pil her, kanskje, ja. Jeg har ikke så gode briller. Etter at diagnosen stilt, så er det viktig at den vurderer ikke farmakologiske tiltak med informasjon, støtte, trening og eventuelt kostholdsrådgivning. Når det gjelder den farmakologiske behandlingen, så anbefaler man at den vurderer det vi kaller sykdomsmodulasjon, eventuelt med en MAO-B-hemmer. Og når det da kommer funksjonsproblemer, så anbefaler man at den starter med dopaminagonister for yngre pasienter og levodopa for eldre pasienter. Og etter hvert øke dosen og etter hvert kombinere disse uten at jeg skal gå i detalj på dette. Og eventuelt til slutt at kirurgi må vurderes. Bare for et eksempel på dette type innhold i en sånn terapianbefaling. Så det er de to til venstre, de to til høyre er da denne behandlingsanbefalingen som består av en handlingsplan for Parkinsons sykdom og en såkalt veiledende retningslinje. Denne handlingsplanen tar utgangspunkt i hvordan den nasjonale praksisen er og bygger på og internasjonale retningslinjer, og en skisserer opp ikke bare hvordan en skal medikamentelt behandle, men også tar stilling til hva type ressurser bør det være rundt på de forskjellige steder i landet, ved de forskjellige neurologiske avdelinger, for at en skal kunne si at en har et fullgodt tilbud til Parkinson-pasienter. Og det her problemene kommer med det der med bør og kan og skal, som vi veldig gjerne kunne fått lov å sagt litt oftere skal. I disse veiledende retningslinjene så er det igjen beste praksis som vi ønsker når det gjelder behandling. Og vi ønsker også at denne veilederen er på over 100 sider, så det er et ganske stort dokument som omfatter også mye rundt som kan brukes til utdanning av pasienter og pårørende og helsepersonell for at de skal være oppdatert rundt beste praksis. Og den kan også være et grunnlag når vi skal evaluere tilbudet og et grunnlag når en lager et nasjonalt kvalitetsregister, at den tar med temaer fra denne og tester ut om det blir fulgt eller ikke. Det blir veldig lite dette her, men den viser da innholdet som sier at noe først, det første kapitlet er om problemer og utfordringer for pasienten og deres pårørende. Og så er det et kapittel om diagnostikk av Parkinsons sykdom. Så er det om kartlegging av pasientens tilstand, altså forskjellige måter å gjøre en totalvurdering på. Og det er både i forhold til motoriske og ikke-motoriske problemer. Og så kom en da inn på ikke-medikamentell behandling i et kapittel, og så har en medikamentell behandling som på mange måter er det samme som den terapianbefalingen som jeg nevnte tidligere. Og så er det et kapittel om kirurgisk behandling, og så er det et kapittel om oppfølging av pasient og pårørende. Så det er et ganske omfattende dokument som inneholder mye kunnskap og informasjon. Den er tilgjengelig på nett, hvis den går inn på NKB, så ligger den på nettet der. Ja, det har vært gjort forsøk på å reklamere for det, men helt enig. Men har vi nå oppnådd noe med dette her? Men vi ser at mange bruker denne veilederen, og vi får faktisk fortsatt stadig, og vi har gjort en revisjon av den opprinnelige veilederen, og vi får stadig forespørsel om å få tilsendt både terapianbefalingen og handlingsplanen og veileder. Og vi tror at ting faktisk blir bedre, men
Utfordringen at disse retningslinjene synes å være for lite forpliktende for helsepersonell, men kanskje ikke minst for de som ansvarlige for å gi et bredt nok og godt nok tilbud dersom det koster penger. Og vi har heller ikke kommet noe særlig videre med hvordan skal vi styrke tilbudet i kommunehelsetjenesten og på sykehjem gjennom dette. Når vi lagde disse her, så hadde vi en kommunelege, en engasjert, veldig flink, sentral i norsk fastlegesystemet, var med oss og lagde deler av dette, men vi har ikke følt at vi har nådd ut med det. Så hva mine tanker om hvordan vi skal få til likeverdige og gode helsetjenester for Parkinson-pasienter? Jeg tenker at, som jeg sa, altså utgangspunktet den enkelte helsearbeider, den enkelte doktor eller neurolog, ekstremt viktig for hva tilbud den enkelte pasient får. Og vi klarer ikke å gå inn og styre sjelen på hver enkelt, men hva de vet, hva de kan og hva de gjør, betyr mye. Og da tror vi at sånne korrigerende tiltak som et kvalitetsregister, som helst nasjonale, eventuelt faglige, kunnskapsbaserte retningslinjer kan gi. Men det som jeg tror ville vært det aller beste, det koster veldig lite, synes jeg, men hvis staten satte som krav til alle, hele helsevesenet, at det skulle være en Parkinson-sykepleier per 250 000 innbygger, det ville koste ca. 20 millioner kroner i året. Hvis de bestemte det i disse ordrene de sender ut i systemet, så er jeg sikker på at det både ville gi kvalitet, og det ville være en vekker for systemet, og ikke minst så ville det være en sikkerhetsventil hvis noe går galt, for de flinke, sertifiserte Parkinson-sykepleiere kan mye, og vil. Jeg tror det det viktigste og faktisk det billigste greia en kan gjøre for å bedre dette her, det vi har. Før jeg takker så for meg, så hadde jeg tenkt å si at jeg glemte å si noe i det forrige innlegget om kvalitetsregister. For det jeg hadde tenkt å slutte med var å si hva liksom veien videre, hvor langt det vi kommet. Og jeg kan si at konsesjonssøknad til datatilsynet ble sendt inn før påske, og det første leddet av 5-6 som skal godkjenne dette har sagt ja, så nå skal dette opp i ledergruppen i Helse Vest, som det neste skrittet, og vi håper at i løpet av 2015 at vi får den nasjonale statusen som helsedirektoratet til slutt gir. Og når vi har fått den, først da kan vi begynne å jobbe med disse datafolkene som skal lage det praktiske instrumentet som en skal bruke for å legge inn data i dette her. Og så, men det kommer også til å ta en del tid, så det tar litt tid for disse tingene på plass, men nå det i hvert fall konkrete ting som skjer på dette området. Takk for meg. Skal du ha, Jan Petter. Det jo trygt og bra å se at organisasjonen og dere som kompetansetjeneste og miljø i stor grad har en relativt lik opplevelse av hvordan situasjonen ser ut i dag, og at vi sammen også kan samarbeide om å nå enighet om ulike typer mål. Det mener vi av stor verdi for alle der ute. Så det vi veldig glad for. Du må ta med deg tilbake til ditt miljø og alle dine kolleger, alt det vi setter pris på som dere bidrar til. Det jo flott å ha et internasjonalt anerkjent miljø som vi kan samarbeide om å oppnå denne type resultater for en bedre fremtid der fremme. Så hjertelig tusen takk for arbeidet. Takk for det.